Jeg våkner, ja, jeg husker ikke klokkeslett, men jeg våkner av et brak, og at det knitrer i hele bygget, og samboeren min skriker til meg bare, hva skjer, Magnus? Da spretter jeg opp av senga, og bare løper, spurter ut i stua, og da, vi har egentlig en hekk foran, på utsida av terrassen vår, som, jeg tenker ikke over at den er borte, men det, vanligvis så ser jeg rett i den, nå så jeg en helt åpen ting, og jeg bare roper til samboeren, hus er borte foran oss. Og da skriker jeg til ham, ta med Emilie. Det er jo vår yngste datter på 7 måneder. Og så løper jeg inn på rommet til henne som er eldste datter over på 22 måneder. Og røsker ut av senga og spurter ut, rett ut i gangen og tar på meg en sko. Men så kjenner jeg bare, jeg føler hele bygget skal forsvinne. Så jeg bare, vi må bare spurte ut, da løper jeg bare i bokseren og ikke noe mer, og samboeren min røsker med seg på jakke bare. Vi spurte opp på veien, og da stopper jeg litt der, men så kjenner jeg bare, føler bare, fader, nå forsvinner vi. Nå fortsetter vi å bevege oss, mens jeg skriker alt jeg greier, og bare prøver å vekke dem i bygget, bare, kom dere ut, det er derfor jeg har blitt så hes. Jeg fikk noe jævla vond følelse, at skulle forsvinne mer, jeg vil ikke så mye tanker i hodet mitt. Så møter vi heldigvis naboen vår vegg i vegg, som har 3 barn, og vi hadde 2 av dem hjemme, og så begge var med. Så vi løper sammen opp på veien, mens vi skriker og prøver å få kontakt med de andre i blokka. Og så tar sønnen til naboen vår, hun eldste datteren som jeg hadde, sånn at jeg kunne løpe ut i veien og få stoppet en bil som kom. Så vi fikk heldigvis stoppa den og hoppa inn i den, og jeg bare, du må kjøre, og da hadde han politipatron, så jeg bare, du må kjøre vekk, det raser. Jeg følte bare, jeg var så redd for, jeg klarte ikke å se alt nedover, jeg klarte ikke å se. Det var jo mørkt, og jeg bare så, jeg visste at huset foran meg var forsvinnet, og jeg kjente det duldra, men jeg kom ut og ser den bilen stå på et stupkant. Jeg bare følte bare, nå kommer Ask kommer til å forsvinne. Jeg bare følte, du må kjøre fort, så var jeg en kjøre mot Kjellstasjonen for å komme oss vekk. Og da visste jeg at nå vi kommer, ville jeg kjøre om Vestby, der hvor det har vært noe bevegelse nå. Men jeg tenkte det er lengst vekk for å komme oss opp på fjellet. Så kjørte vi runden der, for foreldrene mine bor oppe på et eldrefelt på Grønlund og Kulstrufeltet. For der er det på fjell, så jeg følte bare vi må opp på et fjell. Jeg følte alt var uttrykt. Og når vi kom dit, så fikk vi, eller vi kjørte hjem til, men vi kom ikke opp på feltet der, for det var så snølig, så vi snudde og kjørte tilbake til Bekkeberget. Der hadde hun en bror, så vi fikk komme inn til å varme oss, og fikk et Elvis tak i foreldrene mine til slutt. Og ble hentet og kom hjem, og da startet jeg bare, fikk jeg lånt telefonen av foreldrene mine, og ring alle jeg kjenner, ringte først kompisene mine og bare Trygve, kom dere vekk og ring moren din. For det er rast huset borte for moren hans bor nede her. Og han bor bare på baksiden som jeg evakuerte dem. Og så startet jeg å ringe alle jeg kjenner nede her og bare og fortelle bare deg, dere må komme dere vekk. Og det var god følelse å få tak i dem. Og så søkte jeg opp nummer på alle, og fikk søkt opp nummer til han der i blokka mi som bor i toppetasjen, og bare tenkte, fy faen, nå hopper jeg inn i opptaket. Jeg var så redd om blokka er borte. Og så heldigvis tok han telefonen og sa han på kommunen, og så tenkte jeg, åh, da alle i blokka vår var sånn.